det ble veldig spennende på slutten der. Kanskje litt mer spennende enn vi hadde håpet, men så lenge vi drar inn seieren, så jeg veldig fornøyd. Fortell om målet ditt, det var litt artig. Det var mange som var involvert i det. Ja, det var veldig fint, fint angrepsspill, hvor Gustav legger den tilbake, og Markus flikker den videre, og da får jeg en lett jobb på åpent mål der, så det var et fint mål. Hva betyr det her nå? Nå er vi virkelig med i medaljekampen. Ja, nå er jeg virkelig med, og nå har jeg fått en liten luke til Odd i hvert fall, så får vi se hvordan det går med Viking, men nå har vi i hvert fall veldig store sjanser til bronsen, så får vi se hvordan det går med Stabæk, så kanskje vi har mulighet til sølv også.